Vi gjør masse forskjellig, da, og det er mye knyttet rundt materialer. Man kan for eksempel jobbe innenfor offshore, man kan jobbe innenfor romindustrien. Det er det som er gøy, at man låser seg liksom ikke inn til en industri. Da. Det er veldig enkelt å få seg venner her, og det har vært veldig fint å ha en vennegjeng man kan henge med på fritida. Studiet begynner med fellesfag. Da har du for eksempel fysikk, og matematikk og kjemi. Andre året så velger man retning, enten kjemi eller material. Da valgte jeg kjemi. Man kan begynne å finne ut litt hvilket fagfelt man har lyst til å fortsette med. Tredje året kan man dra på utveksling. Jeg dro til Italia. Og så avslutter siste semester med at man skriver en bacheloroppgave. Det beste med studiet er kanskje alle de mulighetene du får. Det er veldig allsidig studie hvor du kan jobbe innenfor nesten hva som helst. Etter videregående så var jeg veldig usikker på hva jeg ville. Og så tenkte jeg at det kanskje var litt lurt å starte med en bachelor. Så valgte jeg å ta en master i materialteknologi. Jeg gikk kjemiretninga, og nå jobber jeg som ingeniør i SINTEF. Det jeg har lært på studiet bruker jeg hver eneste dag. Kjemi og materialteknologi er fag som trengs innen aller fleste fagfelt. Om du vil jobbe med forskning eller om du vil jobbe i industrien som for eksempel kvalitetssikrer, så er det store muligheter. Du bør studere denne bacheloren her hvis du vil inn i et bra studiemiljø, om du liker praktisk arbeid. Du kan enten gå videre på en master eller du kan ut i jobb. De som er interessert i hvordan verden funker, burde velge dette studiet. Det er ekstremt gøy. Man er svært ettertraktet i jobbmarkedet.